Det ville Arne ha sagt. Kjære alle sammen, velkommen til Arne i 100. Jeg er dypt rørt og takknemlig at så mange har møtt opp for å hedre Arne. Uten dere ville jeg nok bare spise ertesuppe foran hans bilde. Men dette er noe annet. Tusen takk. Det er kanskje litt innbilsk av meg å lage en så stor markering for min døde mann. Men Arne hadde ved flere anledninger sagt det ville være morsomt å bli et 100. Dessuten hadde han sagt om seg selv: min kone synes jeg er litt søt. Så får dere unnskylde. Jeg har egentlig tenkt at en god tale er en kort tale. Så uten å gjøre noe annet, vil jeg bare ønske dere god fornøyelse og gi ordet til kveldens vert, Arne Hjeltnes, som ikke trenger noe introduksjon. Arne! Takk skal du ha, Kit Fay. Det er jo fantastisk at så mange kjem her for å heidre Arne Næss på en fredagskveld der det kunne ha gjort så mye annet rart. Det er jo veldig lovende. Det er veldig mange som ville bidra her i kveld og som er med oss. Og det er jo som Johan Galtung skrev i en kronikk i går, at de som kommer nær var ikke de samme etterpå. Veldig mange har et forhold til Arne Næss. Jeg var så heldig at sammen med Erling Kagge og Øystein Kokk Johansen fikk være med Arne og reise til Stillehavet, til Mikronesia, og fikk oppleve han når han bodde de siste vintrene sine i Hongkong, der jeg også bodde. Så vi har mange her som skal bidra. Det er ganske spenstig lagt opp. Det er vel så bra som gullrekka på NRK, som det da går glipp av i dag. Og, for det er jo litt sånn satt opp her. Vi har flere sider ved Arne som vi skal fordype oss i, og vi har kunstneriske innslag av svært høy kvalitet. I 2008 så var det en annen luring som fylte 100 år. Og det var en dikter fra Ulvik i Hardanger som heter Olav H. Hauge. Så jeg tenkte da at det kunne være bra, i og med at det fineste diktet som han har skrevet, som er en av de fineste som finnes, er veldig mye og det som Arne drømte om, og det som han ville med livet sitt. Så jeg skal da kort lese det diktet. Det er den drømmen vi ber på, at noe vidunderlig skal skje. At det må skje, at tid skal åpne seg, at hjertet skal åpne seg, at dører skal åpne seg, at kjelder skal springe, at drømmen skal åpne seg, at med ei morgenstund skal glia inn på en våg vi ikke har visst om. Det kan jo være ei god innleying til rektor for Universitetet i Oslo, som gjerne også vil helse Arne Næss på 100-årsdagene. Det er jo bursdag, de ser jo ballongene. Så ta imot Ole Petter Ottesen fra Universitetet i Oslo. Fantastisk å se en full aula. Fantastisk å kunne være med på å feire Arne i 100. Kit Fay, du tok et initiativ som vi alle setter pris på. Og det er en glede for universitetet å stille denne aulaen til disposisjon for denne kvelden og for å feire Arne i 100. Da jeg prøvde å tenke gjennom hva skulle jeg si i dag for å åpne denne kvelden, så fant jeg det er mulig å fange Arne Næss i et adjektiv eller i et substantiv. Han tøyet jo grenser hele tiden, mellom skjemt og alvor, mellom teori og praksis, og mellom leg og lærd. Like mye som han tøyde grenser, like vanskelig er det å fange ham i ett ord, i ett adjektiv, i ett substantiv. Så det jeg vil gjøre, veldig kort, det er å prøve å fange ham i en liten anekdote og i et lite tankeeksperiment. Anekdoten. Inga Bostad, som kjenner Arne Næss flere enn de fleste av oss,
fortalte hva som skjedde da Nina Vitosek, for første gang kom på campus på Blindern. En vinterdag. Det var kaldt. Og plutselig var det en mann kledd I en fargerik genser som stoppet henne på Blindern campus og spurte «Hva gjør du her?» på engelsk. Og Nina svarte så godt hun kunne. Spørsmålene kom ett etter ett. Nina hadde tenkt seg opp på nordisk, men mannen I genser som hun ikke kjente, mente hun passet bedre på sunn. Og hva skjedde? Nina lot seg lede til sunn, og det forandret hennes livsløp. Ett møte, ett livsløp forandret. Nina kanskje på denne måten ikke helt spesiell. Det nok slik at mange lot sitt livsløp bli endret, kanskje gjennom kun ett møte med denne mannen vi skal feire I kveld. Og Arne sa til Nina, «I'm your man!» Og kanskje det det vi alle føler. Kanskje det derfor aulaen full I dag. Alle føler litt eierskap til Arne Næss. Unnskyld, Kitfai. Vi føler alle litt eierskap. Han påvirket så mange av oss. Og så det tankeeksperimentet som jeg ber dere være med på. Tenk nå, når vi diskuterer universitetsideen, hva et universitet skal være. Tenk dere følgende scenario. At alle vitenskapelige ansatte på Universitetet I Oslo en dag var som Arne Næss. Tenk dere det. Prøv å la tankene gå litt rundt det. Like undrende, like spørrende, like sprudlende. Jeg vil si, da ville rekrutteringen til Universitetet I Oslo bli enda mer strålende enn den I dag. Så det et veldig viktig spørsmål som kommer opp I løpet av dagen, og som jeg selv har adressert I en kronikk ganske nylig. Vi flinke nok til å ta vare på arven etter Arne Næss? Jeg lar dette spørsmålet henge I luften. Saklighetsnormen, examen filosofikum, hans undring, vi flinke nok til å ta vare på den arven? Men det jeg kan fortelle dere at universitetets jubileum I fjor prøvde vi I hvert fall å bli preget, av arven etter Arne Næss. For første gang hadde vi idéfestivaler, hvor litt av poenget var å ikke komme med alle svarene, men å stille spørsmålene, og la også de som kom til campus stille sine spørsmål og komme med sine tanker og sine ideer. Vi inviterte barn, hele familier inn på campus. Hvis Arne hadde levd gjennom vårt jubileumsår, så tror jeg at han hadde vært veldig fornøyd med hvordan vi gjennom disse idéfestivalene I hvert fall prøvde å ta vare på en flik av arven etter Arne Næss. Helt avslutningsvis, det masse symbolikk her. Alma mater, akademikeren Arne Næss, men kanskje følte han seg mer hjemme I historien. Som den som folkeliggjorde vitenskap, folkeliggjorde filosofi. Kanskje han var mer mannen som sitter her I dagligdagse klær enn den klassiske historielæreren. Vi lar igjen tankene hvile rundt akkurat det spørsmålet. Helt sist, jeg tror at det verdt å minne på at disse bildene kom inn etter at Arne Næss var født. De var inne I 1916, han var født I 1912. Og så tenker jeg av og til, tenk hva han kunne ha bidratt til når det gjaldt aulastriden. Han ville ha elsket striden rundt Munch og bildene inn I aulaen. Da skal jeg ikke si mer. Kitfai, takk igjen for initiativet. Familien til Arne Næss, veldig hyggelig å se alle dere her. Og alle vi som fører eierskap til Arne Næss, vi kommer til å få en hyggelig kveld. Alle som bidrar I kveld får boka til Arne, hvor kommer virkeligheten fra. Dette jo begynnelsen på Arne Næss-året, Arne I 100, arne100.no.
Boka selvsagt til salgs i pausen her ute. Og da vil det jo, kanskje det gjette hva den vil koste? 100 kroner. Rektor nevnte familien. De på plass. Her barnebarna til Arne, Ingrid og Jorunn, som vil framføre et musikalsk bidrag. Gi dem en applaus. Jeg tenkte at jeg skulle starte med å bare fortelle en litt morsom historie jeg hørte da, som min far fortalte meg, som er sønnen til Arne. At når min far og hans bror var små og skulle gå på kino, så ville kanskje ikke Arne betale hele billetten da. Så han bestemte seg for å prøve å bestikke dørvaktene. Så på den første dørvakten så gikk det veldig fint. Men så feilet det litt. Det var i hvert fall slik vi kjente Arne, som et stort smil og en gledespreder. Så når vi skulle velge sang, så tenkte vi at Smile av Charlie Chaplin er veldig fin og betyr veldig mye for liksom, Arne og det han betydde for oss. I tillegg så er Arne veldig glad i Charlie Chaplin, så vi så veldig mange Chaplin-filmer sammen med han. Så da skal vi synge og spille Smile. Smile, though your heart is aching. Smile, even though it's breaking. Though there are clouds in the sky, you'll get by if you smile through your fear and sorrows. Smile, and maybe tomorrow you'll see the sun come shining through for you. Light up your face with gladness, hide every trace of sadness, though there are daydreams maybe ever so near. Still time, you must keep on trying. Smile, most of you so crying. You'll find a life is still worthwhile if you just Takk til Ingrid og Jorunn. Arne var med i en fantastisk film som heter Loop, som hadde premiere i 2005. Vi skal komme tilbake til den litt senere. Sjur Paulsen, som lagde filmen, er her og skal være med og snakke litt om det. Det er en film som handler om vårt forhold til tid. Og vi skal vise noen sekvenser for den i dag. Og her den aller første. Som ungt menneske så følelsen at du var uendelig etter tid foran deg, som stod bare og ventet på at man kom i gang og kom videre. Som 20- eller 30-åring så var det jo sett på som 70 og 80. Og 90 år som håpløs, bare tullete mennesker var så gamle. Så det hastet, synes jeg, å få gjort innen man fikk den vanvittige alderen. Men lenge var jo følelsen der at du har tid nok til alle dine, at du kan nå alle dine kjæreste mål. Det visste seg å være helt galt, selvfølgelig. ...4000 decimaler av pi, 3,1459, og så går det videre i det uendelige. Det er utrolig rare ting her. Hvor mange arter skrukketroll er det? 1600.
latin isopoda. Ja, det litt morsomt det her. Alt dette er notater. Ja, jeg har tid, vet du, til å... Tid til ting som jeg absolutt ikke har tid til i byen, altså. Det er viktig dette stedet, altså. Hvis du har vært der 5 dager, så kommer en sånn ro tverger seg, en ro over en, altså. Indre ro. Synd ikke vi får ordentlig utsikt, men det får kult. Det er en fantastisk film. Gjennom da, disse 2 sekvensene våre med den innlagte pausen der dere kan kjøpe bøker, så skal vi altså ha 4 såkalte sofa-grupper. Det kjenner jo igjen konseptet fra fredagskveldene hjemme framfor fjernsynet. Vi skal ta for oss flere sider ved ANNS. Vi skal begynne med den anvendte filosofen. Og da vil jeg invitere opp Knut Olav Åmås, Inga Bostad, Erling Kagge og Ralf Høybakk. Vi gir deg en applaus også. For en gang skyld litt interessante folk i slike stoler på en fredagskveld. Knut Olav, du er forfatter, filosof, redaktør i Aftenposten. Du skrev en kronikk om ANNS i dag. Prøvde i hvert fall. Ja, eller prøvde jo ikke. Det var jo ferdig kronikk og trykt og alt. Men hva kan vi lære av han i dag? Ganske mye. Jeg er fascinert av den entusiasmen han hadde for vitenskap, altså for en empirisk vitenskap. Det trenger vi i en tid som vår, som er preget av så mange irrasjonelle krefter. Enten de dreier seg om tro eller om... kunnskap som gir seg ut for å være seriøs kunnskap, men som ikke er det. Og som noen var inne på like før her, at han syntes at virkelig at spørsmålene var minst like viktige da, som svarene, og at han veblei å problematisere svarene, altså understreket det usikre ved kunnskapen vi tilegner oss også. Og det er jo en anti-autoritær holdning, som man ofte glemmer, fordi vitenskap har så høy status i vårt samfunn, at alle vitenskapelige resultater i prinsippet er foreløpige og usikre. Og en annen ting som er å lære av han er at han... en ting var at han var brei og en generalist som professor, men så sluttet han jammen som professor lenge før han trengte, før pensjonstida, og ble enda mer av en generalist. Altså, han var alltid i bevegelse og utvia virkefeltet sitt. Og det er noe som ikke bare samfunn, men også alle som jobber med kunnskap kan ha noe å lære av. Det å virkelig være i utvikling på den måten, ikke bare som en talemåte, men som en livsstil. Og så var han jo... et enkeltmenneske til å bli inspirert av det i høy grad. Så det er, han var alt annet enn en snever ekspert, selv om han hadde høy kompetanse på så mange områder, ikke sant? Mykje å lære med andre ord. Inga, vi har allerede hørt at du er en av de som kjente han aller best. Det er nok å ta litt hardt i, men jeg hadde den... glede av å være en god venn av Arne, og jeg har av og til tenkt på det at jeg tror aldri jeg noen gang klarer å dra nytte av alt jeg har lært av Arne, og det er, han er en av de enkeltpersonene som har formet meg mest, en av dem. Så vi har jo skrevet en bok sammen, og jeg har skrevet en bok om ham, men når jeg begynte å studere filosofi, så var jo han borte fra faget. Da var jo han på Senter for utvikling og miljø, og jeg traff han jo da
på kveldene, på fagkvelder og sånne ting, og på TV som alle andre. Men han var, han hadde et avslappet forhold til autoriteter. Ja. Og kunne vel og altså jo lenger tiden går, så har han kanskje et bilde av han som en som alle likte, men det var ikke alltid sånn. Det var det slett ikke, og han ble jo så gammel at han på mange måter levde flere liv, det har jeg ofte tenkt på. Og særlig den perioden da, hvor han kom tilbake etter å ha tatt, han tok jo magistergraden sin på Universitetet i Oslo om sannhet, og så reiste han jo til Wien, også til Paris, og så til USA. Og da han kom tilbake med en doktoravhandling, hvor han hadde prøvd å forene behavioristisk adferdspsykologi med en form for vitenskapsteori om empirisme, så var jo det veldig fjernt fra mange av de filosofene som var der. Og han sa jo mange ganger at han var provosert av åndelig forbisnakk. Altså, han hadde saklighet som en norm. Altså, sakligheten var helt klart noe som han hadde med seg på alle måter. Å prøve å være så presis som mulig. Det måtte jo kunne gå an, også i erkjennelsesteorien, å være saklig og presis, mente han. Og du vet, det passet ikke veldig godt inn i det norske filosofiske miljøet, som da var preget mye av såkalt åndsvitenskap og idehistorie, psykologi også, men de var på en måte allerede ute av filosofien og kom tilbake. Så kom han jo og prøvde å gjøre rabalder, og det klarte han jo, og han fikk jo da selvfølgelig mange fiender også. Til dels likte han det, og trivdes ved å ha faglige kontroverser med folk, og inviterte inn folk, men det er også en del som sitter igjen og synes at hans praktiske vitser gikk for langt. Practical jokes, ja. Practical jokes. Skal du... Du har ikke noen du vil røpe? Nei. Kanskje senere i kveld? Er det sant at alle nessianere begynner med et spørsmål? Hva mener du med nessianer? Den er veldig uskyldig. Erling, du kjente Arne veldig godt de siste årene han levde, og gitt ut bøker sammen med han. Og hva slags fellesskap hadde du med han? Jeg tror akkurat som Inga sa at Arne levde flere liv, delvis samtidig, også etter hverandre. Og jeg ble først kjent med Arne og Kitfai i januar 95, og da hadde jeg hørt at han var veldig saklig og veldig ordentlig, men overfor meg så var han stort sett ikke så veldig saklig og ofte ganske upresis. Men jeg tenker på det med Arnes filosofi anvendt i dag, det er jo et bredt tema, men som vi snakket om før vi kom hit i dag, at noen kolleger og jeg, at den blandingen han hadde av det å være veldig banal, med det å også nå liksom de største, høyeste tinder innen vitenskapen, og klarte å være det samtidig, og klarte å formidle det slik at nesten alle mennesker kunne få noe ut av hva han snakket om. Også bare et eksempel er den lykkeformelen hans, hvor han da satt opp på en veldig enkel måte, hvordan lykken var avhengig av gleder på overstreken, og legemlig og sjelig smerte understreken. Og på den måten så har han jo da sammenfattet hele lykkevitenskapen egentlig, bare med noen få bokstaver. Du hadde ikke en anekdote, men jeg husker jo da vi var sammen nede i Mikronesia, så besøkte vi en øy, en sånn Venezia, som var bygd ute i Stillehavet for 1500 år siden. Det var ukjent, for det er da rasert av bølger og sånt og siden, men fortsatt svære rester. Og da var det steiner som var 20, 30 og 40 tonn store som var bygd opp denne byen ute i havet. Og de var åpenbart fraktet fra steinbrudd 2 mil på den andre siden av en øy. Og de innfødte trodde da at steinen hadde fløyet over hele øya og landet til å bli en perfekte by på den andre siden av øya. Og vi hadde med hans arkeologen Øystein Kokke Hansen, og han sa da helt bastant at det er helt umulig. Og da svarte Arne at det er ikke helt umulig hva de innfødte tror, men det er svært lite sannsynlig. Men du har gitt ut mange bøker med han i de seneste årene som har vært veldig populære. Altså, det har nådd ut til veldig mange. Hva tror du er grunnen til det? Det er det kombinasjonen at du kan skrive om sånn som Spinoza, en bok som jeg er veldig glad i, Det frie mennesket, at du går an å skrive om Spinoza, som takket være Arne, så endte jeg opp med å lese Etikken 2 ganger. Jeg kan ikke si at jeg skjønte så veldig mye mer andre gangen enn første gangen, men ved å lese Arnes innføring, som på en måte også er en historie om ham selv, så får man en forståelse av Spinoza, som er en av tidenes viktigste filosofer, altså nå inne i en liten renessanse.
Så når folk snakker om Arnes liksom, de neste 100 år og sånn, så vil jeg tippe at Arne en person og en filosof som vil bli glemt I perioder, men komme tilbake både I kraft av hva han skrev, men også I kraft av hvem han var og hva han gjorde. Ralf Høybakk, du har tenkt på en side ved Arne Næss som ikke egentlig har vært like tydelig fremme. Ja, jeg har tenkt på Arne som leder og hans bidrag til ledelsesfilosofien. Arne nok av natur og legning ikke egnet for det vi kan kalle tradisjonelt lederskap. Velorganisert, ryddig fremrykning. Men han har ledet ved to anledninger prosjekter som har den karakteren. Og det to klatreekspedisjoner I 1950 og I 1964. Det ganske store maskiner som skal nå et stort mål og som må gjennomføres ganske ryddig. Og hvis vi ser på de to, så sa vi litteraturen. Han har jo, ble jo produsert en bok fra hver av disse. Den første het Tirishmir, og den andre het Oppstupe. Og så kan vi sammenligne hans tanker om og utøvelse av lederskap med moderne ledelsesteori. Det mest fremtredende I våre dager en amerikaner som heter Jim Collins, som har skrevet en bok som heter Good to Great, og en som heter How the Mighty Fall. Og denne Jim Collins tilfeldigvis også en veldig ivrig fjellklatrer. Og det som kommer frem, det altså at hvis vi ser på 1950-ekspedisjonen, så den ytre sett veldig vellykket. De bestiger Tirishmir, Vesttoppen, 7700 meter høy, og når sånn sett sitt ytre mål. Det indre mål, altså det deltakernes utfoldelse og samspill, I virkeligheten en katastrofe. Det bryter sammen. Arne I innledning aksepterer å være leder egentlig mot sin vilje og helt sikkert imot sin legning. Han skriver I denne første boka om Tirishmir til topps at det var ingen av de andre som ville. De som var best forutsett, det ble meg. Og så ser vi hvordan dette går. Det blir altså den indre delen av det blir katastrofe. 1964, hvordan ble det? 14 år senere. Arne blitt noe eldre og mer moden, og han gjør et grep som helt parallell til det Jim Collins foreskriver for vellykket organisering, og det først hvem, så hva. 1950-ekspedisjonen var først, det var først hva, så hvem, og Arne som leder. Det var Tinneklubben som eide ekspedisjonen. 1964, det Arne som eier den, og han velger ut de som vil gjøre dette sammen, og sammen bestemmer de hva, nemlig ideen om det første forsøk på å klatre en ubesteget topp, ikke av den letteste veien, men av den antatt vanskeligste veien. Det et ambisiøst mål, og så formulerer han det vi kan kalle verdigrunnlaget, og moderne ledelse handler jo om verdibasert ledelse. Og du beskriver den ene delen av det, og det kan korrigere litt, Erling. Arnes krav selvfølgelig at vi skal jo, om mulig, nå toppen. Men det noen viktige begrensninger, noen verdier som må tas vare på. Det ene trivsel. Altså de som deltar på dette skal komme fra reisen og ha opplevd det som Peter Wessel Zapffe sier, nemlig at lykken, min venn, den ligger mer I reisemåten enn I tilstanden på bestemmelsestedet. Så Arne krever av deltakerne at vi skal trives, stortrives på en ekspedisjon til et høyt og vanskelig fjell. Det var vanskelig å akseptere, men han klarte å introdusere det. Og så, hvordan får man til trivsel? Trivselsformelen som han da formulerer, og som står I denne boka, Oppstupe, det virkeligheten T, altså trivsel, lik en brøkstrek. Begeistring I annen potens, dividert med ubehaget. Og konklusjonen på det hva det som viktigst for å fremme trivsel? Jo, begeistring mye mer virkningsfullt, for det I annen potens enn å prøve å redusere ubehaget. Og I mange sammenhenger, det vet du, skal du få en organisasjon til å gjøre ting, det ubehag, det slit, og det kan du I mange tilfeller ikke redusere noe særlig på. Derimot kan du øke begeistringen, og det Så det var altså Arnes viktigste bidrag til ledelsesfilosofien, og denne ekspedisjonen, der både det ytre målet, nå toppen, det ble nådd, og det indre målet, verdivaltagen som ble nådd, og det eksisterer en ledelsesfilosofi som vi kan lese ut, gå I antikvariat og få tak I boka, oppstupe. Kanskje du skulle lave et opptrykk?
Det er jo et interessant perspektiv. Nå, sånne ekspedisjoner og ledelsesproblemer knyttet til ekspedisjoner, Erling, vet jo ikke du så mye om, for du har jo stort sett gått alene. Ja, men kjenner du igjen Arnes forhold til friluftsliv her i det som Ralf Høybakk sier? Jeg helt enig med Ralf. Bare tenkte på da Ralf pratet om det nå toppen. Jeg husker, apropos vitser med Arne, jeg husker han sa til lille Arne at det en ting som mer imponerende enn å klatre toppen av Mount Everest, og det å klatre rett opp under toppen og snu en meter under. Da sto lille Arne bare og måpte. Men Inga, kjenner du igjen denne her nå, denne lekenheten og det han var i forhold til naturen, til det han gjorde faglig, til hans skeptisisme og sånne ting i universitetet? Hvordan klarte han å kombinere de to verdenene? Ja, altså jeg tror vi kan si at nå det mange som kommer etter oss og kommer sikkert til å snakke om mange deler av Arne, men jeg mener vel at den viktigste filosofiske erfaringen hans var møte med ulike typer av skeptisisme. Og det vel der han kanskje har ytt sitt viktigste filosofiske bidrag også. Og i det ligger det jo, for å si det litt sånn enkelt, den formen, altså den søkende skeptisisme som han da ble veldig opptatt av, den setetiske, den åpen. Den undersøkende og genuint åpen. Det ikke noen som sier at det ikke finnes noe sant. Det en annen form for dogmatisk viten. Det bare den negativ. Men det den som sier at inntil videre vet vi ikke med sikkerhet, men det kan godt hende at vi en dag kommer til å finne noe som vi med sikkerhet kan vite. Og den åpnende, undrende grunnsynet hans, det gjennomsyrer alt han har holdt på med. Og da det lett å kombinere det med både pluralisme og lekenhet og kontroverser og utradisjonelle stunts, ikke sant? Da kan man begynne å se på, så som man gjorde med filosofihistorien, lagde kombinatorikk, som man kalte det, altså tok og sammenlignet filosofihistorier, og det var jo veldig sånn, litt sånn frekt å gjøre da. Og de perspektivene, han hoppet inn og ut av forskjellige perspektiver, og fikk også studenter og kollegaer til å se at dette var kanskje ikke så alvorlig. Det går an å leke seg også med vitenskapelig metode og så videre. Så den kombinasjonen av det plutselig frigjørende tanken, det lekende og undrende, og det faglige. Knut Olav, vi jo i krevende samfunnsdebatter i landet vårt for tida, og du som debattredaktør, har vi noe å lære av Arne Næss i tilnærming til samfunnsdebatten? Ja, norsk samfunnsdebatt ville ganske sikkert vært mye annerledes hvis flere for eksempel hadde fulgt de normene hans for saklig meningsutveksling. For eksempel å unngå tendensiøst utenom snakk, altså unngå personkarakteristikker. Er det noe norske debatter ofte blir, så er det at de kommer til å dreie seg om person og ikke om sak. Og det å være generøs eller redelig nok til å gjengi meningsmotstandere på en nøktern og forsiktig måte, som ikke forsøker å score billige poenger bare på selve saksframstillingen, ikke sant? Og så var jo Arne Næss også svært skeptisk til bruk av ironi og sarkasme og sånne tilberedelser av debattinnlegg, som han kalte det. Og sånn sett så ville sikkert mye av samfunnsdebatten være litt mindre underholdende hvis Arne sine saklighetsnormer ble etterledd, men kanskje også mer innsiktsgivende. Det tror jeg nok. Men ikke det litt sånn paradoks mellom hvordan han var da? Ja, det kanskje det, ja. Og han hadde jo selv ingen problemer med å underholde, og sikkert heller ikke å se at det går an å lære noen noe, og samtidig ha det moro, ikke sant? Det jo ikke noen motsetning der, sånn sett. Jeg satt og tenkte på Inga nå satt og snakket om undring, at de siste 10 årene er det noe som de fleste som har lest filosofi gjerne forbinder med Jostein Gaarder, som undrer seg på en også utagerende fysisk måte i norsk offentlighet de siste 20 år. Og så kom jeg på at også den boka som han skrev, som har solgt 20 millioner eksemplarer og vekt en hel verden for filosofi på sin måte, den ville jo også vært
umulig å tenke seg uten eksamen filosofikum som Arne reformerte fra, omtrent fra 2. verdenskrig av. Så det er utrolig mange spin-off-effekter og bivirkninger mange tiår etterpå som, som Arne har, har forårsaket. Og du tror det, Erling, at han vil, hans tanker og gjerning vil leve veldig lenge? Ja, komme og gå litt, rett og slett, så mye annet. Eller det meste blir jo glemt da, men han, det vil komme og gå. Inga? Jeg fikk lyst til å dele med dere det første notatet han skrev, for vi gikk jo inn i filosofien hans, og da var han 11-12 år gammel. Og det hadde titlen «Hvor er jeg, og hva vil jeg?» Og adressen var «Til NN, Europa, jorden, kosmos». Det høres ut som Jostein går der. Ja. Vi er jo i universitetet sin storstue, og jeg satt og tenkte på da jeg hørte universitetsrektor Ole Peter Ottersen i begynnelsen at altså dette morsomme tankeeksperimentet var hvis alle oppførte seg som Arne Næss en dag på universitetet. Og jeg hørte Inga da replisere fra første benk, det ville bli det rene anarki, det rene kaos. Og det ville det nok, men det ville bli veldig morsomt. Men det finnes et annet tankeeksperiment i forlengelsen av dette, og det er, ville en person som Arne Næss blitt ansatt på et norsk universitet i dag? Det er også en litt skremmende tanke som det er verdt å tenke. Jeg håper det endelig det. Ja, la oss håpe det, og kanskje også da, i næringslivet som du trakk fram. For der, der mener du, Ralf, at vi har... Vi kan lese disse bøkene tilbake til ekspedisjonene og plukke opp ting. Ja, avgjort. Og det var jo et par andre elementer i dette som Arnes valg, altså han innledde til dette, var jo det som nå igjen i moderne ledelsesfilosofi heter «Hire for value, train for skills» i virksomhet i bedriftssammenheng. Altså at det er verdisettet du må bruke som utgangspunkt for å ansette de du skal gjøre ting sammen med. Du kan trene dem opp for det som, de ferdigheter som trengs til å gjøre det. Verdisettet klarer du ikke å endre. Da sier vi tusen takk til deltakerne i den første sofa-gruppa vår. Det gikk veldig bra. Takk. Takk skal du ha. Takk skal du ha. Jeg synes det følger veldig, det er veldig disiplinerte forsamlinger. Nå er ikke jeg så veldig ofte her i Auland, så det er sikkert sånn hver gang, men jeg legger merke til at det er ingen som noterer. Men vi skal nå videre, det skal få møte Ragnar, son til Arne, og Trond Jahr, som skal gi oss et innlegg om Arne og nettopp, som vi var inne på, Spinoza. Vi gir deg en applaus. Ja, det er hyggelig å se så mye talent og personlighet på et sted. Arnes filosofi er jo på mange måter vokset ut av en familietradisjon. Så jeg har lyst til å begynne med det han fortalte om da han var 16 år gammel og første gang var på UB og skulle kjøpe, låne Coppelsen og Russells Principia Mathematica, den ærefrykten han følte når han skulle få disse bøkene. Og da tenker jeg med en gang på storebror Erling, som studerte sosialøkonomi, som var veldig ambisiøs. Matematisk logikk, det er sånn logikk som det heter i et brittisk artikkel, «Logic will take you by the throat and force you». Altså logikken tvinger deg, du er nødt til å følge den. Den er et middel til kontroll, den er et middel til å briljere. Så jeg tror at den interessen han hadde for disse formelle systemene hang sammen med dette. Jeg har akkurat kastet et manuskript, så jeg må stoppes når jeg har snakket 3,5 minutter. Så det er liksom en type inspirasjon fra familien i forhold til filosofi. Og den andre inspirasjonen som jo flere, ikke minst Inga Bostad, har vært inne på, det var moren hans. Det er min kjære farmor, som jeg hadde gleden av å kjenne inntil jeg var 20 år gammel, som var fantasifull. Hun var en fantastisk farmor. Hun hadde et blomstrende språk. Hun var selvhøytidelig. Og Arne fortalte når han var liten da, at det var veldig pinefullt for ham å måtte høre på henne når hun og venninne henne snakket om Hattie.
Og dette kalte han for hattesnakk. Og her tror jeg Spinoza kommer inn. Spinoza drev ikke med hattesnakk. Og dette hadde en frigjørende funksjon. Dette har jeg lyst til å gjenta. Spinoza drev ikke med hattesnakk. Personlig så studerte jeg latin, og Arne fortalte også at Spinoza reddet hans latinkarakter. Jeg tror jeg har den utgaven av Spinozas samlede verker som han jobbet med våren 1930, og fikk da en noenlunde brukbar latinkarakter, men det gikk jo veldig dårlig da på skolen stort sett. Men i 1964 så skulle jeg bestemme siste fag, og da kom folk og sa at du må ikke finne på å studere filosofi du med den faren. Men nei, og det ville jeg likevel. Og der tror jeg han gjenskapte i det seminaret som Trond og jeg var sammen på, den Wienerkretsen og den rolige, saklige, langsomme diskusjonen der. Og dette var veldig fint. Mens i boka Freedom, Emotion og Self-Subsistence, der snakker han om at alt er ett. Han kartlegger Spinozas evne til å si at alt er ett. Og dette er jo en fortsettelse av enhetsvitenskapen, slik den var i Wienerkretsen. Jeg tror ikke jeg skal trekke noe ytterligere konklusjoner, men overlate stafettpinnen til Trond Jahr. Vi var del av gjengen, Spinoza-gjengen, i ganske mange år, så vær så god, Trond. Da får du fortsette. Takk. Ja. Ja, altså som... Ja, som filosof, musiker og matematiker, så må Spinoza oppleve, eller Arne, jeg vet ikke om de opplevde samtidig, for her snakker jeg ikke om tid på vanlig måte. Det er en voldsom dissonans i og med at det ble forfektet en Gud som var personlig, og dermed full av menneskelige luner og innfall. Spinoza ble utstøtt av det jødiske trossamfunn på grunn av at han innså nødvendigheten i det å erstatte dette snevre gudsbegrepet med selve naturen. Gud eller naturen, på latin, Deus sive natura. Og dermed så får vi en helt annen strenghet. Naturens umenneskelige lover blir da Gud. Helt avpersonifisert. Og det blir dramatisk for ham. Det han stiller i steden er det vi kunne kalle vesensdeterminisme. Arne var den første som satte ord på denne strenge determinisme, den strengeste av all determinisme, som forfekter at all tilfeldighet er det samme som nødvendigheten, bare inadekvat eller utilstrekkelig forstått. Man ser altså ikke hele årsakssammenhengen. Ja, det er mye som kan si alt det der. Men, altså, i Johann Sebastian Bachs musikk, den musikken blir av mange opplevd som den sammenhengende musikken. Og nettopp denne sammenhengen, altså den går ut fra at determinismen sier jo følgende, den vesenterminismen sier at intet kan sees isolert, men alt virker inn på alt i en uendelig lovmessig sammenheng. Og den sammenhengen mente Arne å påpeke i det seminaret Ragnar var inne på, som Arne ledet fra 1961 til det ble avsluttet på Tvergastein i 1973. Med jevne mellomrom møttes vi og snakket og problematisert omkring Spinoza og hans tanker. Johann Sebastian Bach ble Arne kjent med ved sine klaverstudier på Musikkakademiet i Wien, eller Musikkonservatoriet, vet ikke hva det kalles, i Wien, i 30-årene. Og han kommer stadig inne på dette seminaret med Bachs strenge grunnform. Altså det er Bach anga sjelden foredragstegn, tempo eller instrumentsammensetning. Mange av verkene har ikke det. For eksempel i Kunst der Fuge, kunsten å skrive en fuge, hans aller siste verk som forble uforlent. Altså det strenge notebildet er så strengt at det tillater og åpner for et mangfold av variasjon. Et mangfold av innfall, for strukturen er så fast at den tåler veldig mye variasjon slik naturen selv driver og er. Og det er nettopp dette som Spinoza, Arnes bidrag er nettopp å avbilde denne strenge Spinozas struktur og Bachs strenge musikkskultur i det han, som naturen er, det han kaller for økosofi, altså sofia, lære.
lære om de økologiske sammenhengene i naturen. Og det er Arnes bidrag, et av de største i filosofien, kanskje også vitenskapen, omsider muligens også politikken, hva vet man. Altså det heftige, intense samspill mellom alle arter i naturen, altså hvert eneste individ og hver eneste art hadde egenverdi, forfekter Arne Næss. Og den egenverdien, den har også næringskjedene. Altså, la meg si, politikk, økonomi, teknologi, det er menneske og natur, mens, og forhold til det er og selve den biologiske eller organiske natur. Og det som Arne bidrar med er å nettopp la Spinoza komme inn i dette snevre systemet, bare hente det frem og vise i boken Freedom, Emotion and Self-Subsistence, der står det sånne matematiske oppstillinger, rett og slett, av relasjoner mellom det å være seg selv og være noe annet. Og det er nettopp naturfilosofien, og den kan man, altså uten denne økosofien, uten denne naturvisdommen, altså den ville neppe, vært hva den var uten et vaskeekte spinozistisk grunnlag. Og det er nettopp det Arne, han ville aldri trodd at det kunne greide seg uten, jeg tror ikke Arne ville ha trodd det. Og når det gjelder akkurat det sammensmelting av filosofier, så har Arne og Spinoza smeltet sammen i en filosofi som med et betegnende ord kunne kalles natursamhørighetsglede. Og Arne mente å trekke ut av, suggested by, altså ikke strengt formallogisk deduktivt, men vise at ut fra Spinozas filosofi kan man trekke et såkalt kategorisk imperativ, det vil si en ubetinget påbudt oppfordring, eller skal vi si lov nærmest, og den lyder, du skal trives. Takk. Takk skal du ha. Jeg skal komme med en retting, da det kanskje ikke den første i kveld, men det i alle fall i programmet så står det at det skal være nå en limerick. Det skal det altså ikke være. Det skal være et innslag her nå av den amerikanske multimediakunstneren David Cochran, som har med seg Nina Vitocek. Det er jo ikke bare Arne i 100 år i år, det er også blant annet valg i USA, det er en del andre interessante ting. Og de skal framføre for oss et verk spesialskrevet for denne kvelden, Dreaming Arne. Vær så god. Good evening. It is the 27th of January, and just past midnight, in the fashionable Washington suburb of Georgetown. A sudden Arctic wind whistles past a stylish brick townhouse where a young man tosses and turns in his sleep. His name is Reince Priebus, and he is the national chairman of the Republican Party. No, Reince isn't sleeping well lately. It is now an election year, and he is worried. Worried about the unspectacular Republican candidates who can neither sing, dance, nor play basketball, as well as the present leader of the free world. Worried because in the brawl to become the Republican nominee, his candidates are attacking each other so viciously that the incumbent can just sit back and enjoy a free bloodbath. With all the troops home from Iraq, Al-Qaeda decimated by drones, and Bin Laden at the bottom of the Indian Ocean, the Republican strategy centers on criticizing Obama's handling of the economy. But damn it, now even the economy is showing signs of improvement. Reince spends every waking hour concocting ingenious, reality-bending strategies in order to vilify the opponents and divide and polarize the nation in the binary bliss of American politics. But still, Reince Priebus is worried. The tossing and turning accelerates until he finally wakes up with a scream. His wife asks him, what is wrong? Oh, I had a horrible nightmare, honey. We lost the election big time. Not one red state was left in the Union.
damn, those Democrats even took the red stripes out of the flag, leaving only a circle of white stars on a blue background. Oh my God, we became Europe. After the landslide, I screamed out, no! You know, kind of like Luke Skywalker when he discovered that Darth Vader was his daddy. And then Lord Vader spoke to me, and he said, if you want to this catastrophic scenario to be avoided, you must read Arne Næss. Who? Arne Næss. A-R-N-E-N-A-S-S. If you promise to follow the ways of the Arne, everything will be fine. Do you promise? I promised. On Ronald Reagan's grave. And then I woke up. While Mrs. Priebus prepares some warm milk and honey for her husband, Reince calls the GOP headquarters and tells them to track down the leading expert on Arne Næss. Suddenly, there is a knock at the door. Knock, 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 knock. I am Professor Nina Witoszek. I am the leading expert on Arne Næss. According to whom? According to a chronique in Aftenposten. And who wrote this chronique? I did. Fair enough. What's the nature of your problem? Logical or eco-philosophical? Lady, I just need to win the election. A really creepy prince of darkness, I'm supposing it was Dick Cheney, made me promise to abide by the teachings of Arne Næss. Excellent. Arne Næss's teachings are very extensive, but his most seminal work regards deep ecology. Oh, that sounds good. You know, us Republicans have always proposed to burying ecology as deep down as possible. As deep down as possible? Yeah. At the center of Arne Næss's deep ecology is the concept of self-realization. Oh, self-realization is at the center of our neoconservative supply-side libertarian philosophy as well, sweetheart. Arne sounds like just our man. Now, the debates against Obama will be crucial. Tell me, Professor, what advice does Arne have for political debates? In his essay called Communication and Argument, Arne specifically outlined the 6 points of public debate. Excellent. I'm all ears. First, avoid tendentious irrelevance such as personal attacks. What? No personal attacks? No. We might as well stop breathing. Hell, personal attacks are a cornerstone of American politics. Second, avoid tendentious quoting. Third, avoid tendentious ambiguity. Okay, I'm not following here. Fourth, avoid assigning views to the opponent that he or she does not hold. Whoa! You are standing there with a straight face telling me that we need to address what our opponents actually say and mean? Not only that, my dear fellow. Number 5 states that information put forward should never be untrue or incomplete. How am I supposed to run a campaign based on truth? This is a recipe that would end divisive and polarizing politics forever. It's sick! And finally, no irony, sarcasm, exaggerations, or threats. Oh, I have a problem with this myself. So, no name-calling, no personal attacks. We can't paint Obama as a fanatical Marxist Muslim or his universal healthcare plan as a communist plot? You would even have to come clean on global warming and sustainable development, I'm afraid. Shit. Do you understand what this means? If all politicians follow these tenets, they would have to start discussing actual policy. Soon enough, most of us would be exposed as the greedy, incompetent opportunists that make this country great. In the end, only intelligent people would dare to run for office. Hell! No one votes for intelligent people in this country. Well, we have a similar problem in Norway and in Poland.
But if we follow Arne unilaterally, we'll be lamb to the slaughter in the next election. This is true. Suddenly, Nina's telephone rings. La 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 la. Hello? Okay. Oh, yes. Oh, yes, sir. I'll be right there. I'm sorry. I have to be running. Where are you off to now, old lady? The White House. The White House. Yes. The president seems to have just had a dream, and he needs to discuss with me the details of this dream. He sounded very upset. My God, him too. Yes, business is picking up. But Professor, why? And why tonight? Google it. Meanwhile, far off on the Hardangervidda, an arctic wind whistles past Hallingskarve, carrying echoes of mischievous laughter and the spirit voice of a rebel, boxer, mountaineer, prankster, singing, "Happy birthday to me." Thank you. Dette her kommer til å bli en stor kveld. Vi har mye igjen på laget. Vi skal over nå I en slik sofasamtale igjen. Det skal handle om natur og dyp økologi. Vi skal ha med oss David Rottenberg, som blant annet filosof, forfatter, musiker. Kom opp. Har oversatt Arne sitt økofilosofiske hovedverk til engelsk, og glad I dyrelyder. Vi skal ha med oss Lars Verket, som padlosof og glad I naturen. I have a seat. Nå begynner jeg å snakke engelsk også. Vi skal ha med oss Helen Bjørnøy, som har vært miljøvernminister, som prest, og som leier av Plan International I Norge. Og vi skal ha med oss Fredrik Hauge, som stifter og leier av Miljøstiftelsen Bellona, og har blitt arrestert I både inn- og utland. Men det jo naturlig nå etter både de andre som var her var inne på det, Spinoza-kameratene, hvis vi kan kalle de der, var inne på det. Arnes forhold til miljø, hvor viktig han var der, Fredrik? Veldig viktig på mange områder. Både I forhold til prinsippene for sivil ulydighet som en slags sikkerhetsventil I demokratiet, dette med at du skal ta ansvar for de handlingene du gjør, altså det at du skal, Finland sett å stikke av, det ikke måten vi gjør det på. Vi tar ansvar, vi leverer navn og høflige til politiet. Vi har lært å drikke kaffe med politiet hver gang etter vi har blitt arrestert av Arne. Så det liksom en del av det. Og så tror jeg, jeg møtte Arne første gang jeg var 14 år. Og da var jeg på et miljøseminar, noe som var Miljømagasin eller noe sånt den gangen. Og den gangen så var venstresiden, den var ganske konform, det var ganske vanskelig å få lov til å mene litt forskjellige ting. Så jeg ble ganske uglesett når jeg sa, jeg tror vi må ta I bruk noen Coca-Cola-lignende reklame for å få opp oppmerksomheten om miljøvern. Og da var på en måte Arne den som sa, ja, nei, men vi må tenke nye tanker, det ikke gærent. Og de andre var ganske sånn, man var utrolig inkluderende, jeg har utrolig mange kvelder etter seminarer for natur og ungdom for alle de som var der. Det har vært utrolig viktig inspirator. Og så var det noe med at han fortalte oss at vi må prøve. Det lov å feile. Og jeg har på en måte, I dag skal vi snakke om dyp økologi og sånn. Noen ganger så får jeg en veldig sånn, hva ville Arne sagt nå? For det var ganske ofte at jeg kunne ringe Arne og spørre, hva gjør vi nå? Og denne gleden for naturen, jeg tenkte på det en dagen, fordi
Jeg har en veldig stor forkjærlighet for den namibiske tåkefangerørkenbillen. For hvordan I all verden klarer den å fange vann som den lever av I ørkenen der? Og den namibiske tåkefangerørkenbillen, det der egentlig en historie som jeg fantastisk glad I starter med hvordan vi har brukt den teknologien til å utvikle drivhus som vi nå jobber I Midtøsten for å bruke på en måte biomimicry, altså dette med å bruke naturens egne konstruksjoner til å løse problemer. Fantastisk spennende. Rett og slett hvor vi bruker det vi har nok av, CO2, sand, saltvann og sol, til å lage det vi trenger mer av. Altså, grønn ørken ikke gærent, ferskvann viktig, elektrisitet viktig, og biomasse til både mat og energi. Og på en måte så liksom ser jeg, dette noe av det jeg skulle virkelig ønske hvis jeg kunne fått en samtale til. Jeg tenker at egentlig så mye av det jeg har lært deg, det summert opp I det vi holder på med der nede, og det så utrolig morsomt å jobbe med. Og det lærte han oss at det var kanskje det aller viktigste. Vi skal ha det litt gøy også. For dette, det jo absolutt humor og glede I det, og han var vel en av de første lar som virkelig fikk liksom nordmenn til å åpne øynene for den rene, urørte naturen. Du padlosof, og fører jo hans tanker videre på hva for en måte, egentlig. Nei, jeg oppfører at når du sitter I kajak, så du veldig inne I naturen, og han sa jo gå inn I naturen. Og det å kjenne bølgene som bærer deg, vinden som visker til deg, lyset som endres hele tiden, det naturnærværet veldig sterkt I kajak, og du må ha respekt for omgivelsene rundt deg, og bli veldig klar over at ting rundt deg har egenverdi. Han var en fyr som ikke var spesielt religiøs. Du har engasjert deg I de kristne miljøene, og blant annet med nettstaden keltiskfromhet.no. Vil du si Arne var en from fyr? Det jo litt opp til hvordan du definerer dette med from, for I forhold til I naturen og sånn, så var han jo nesten en sånn tilbedende holdning. Han kalte jo den boka «Det store, gode langelivs far» om Hallingskarve, og det jo en slags sånn religiøs dimensjon over det. Men hvis du tenker på sånn klosterfromhet med fattigdom, lydighet og kyskhet, så jeg litt mer usikker. Helen, du har jo vært miljøvernminister for noen år siden, og kan sikkert dele noen av perspektivet til Fredrik på hva Arne har betydd for miljøvern. Men for deg personlig, hva har Arne betydd? Han har betydd flere ting. Det ene han har betydd, sånn helt personlig, men det var lenge før jeg møtte han personlig, det var rett og slett når jeg tok X-fil. Denne åpenbaringen, altså jeg kom fra Ålesund til Oslo og skulle studere, denne åpenbaringen av akademia-tenkninger som jeg liksom fikk et lite sånn kontakt med I forbindelse med logikkboka eller med tære logiske emne. Det var for meg en sånn en sånn pirrende eller et eller annet kontakt med akademia. Men i forhold til miljøbevegelsen så tenker jeg at I tillegg til det som Fredrik nevner så tror jeg at han har hatt en enorm stor betydning rent sånn ideologisk eller filosofisk knyttet til forståelsen av natur og miljø. Altså den her som for så vidt vi har nevnt tidligere også, den sammenhengen naturen som verdi I seg selv, den økologiske sammenhengen, den tror jeg en sånn slitesterk betydning for alle typer miljøorganisasjoner. Og så den sivil ulydighet, aktivisten, nysgjerrigheten der, altså alt det der, kjempeviktig. Men jeg tror nok at den her djup altså økologiske tenkninger omkring natur og miljø veldig stor betydning for flere generasjoner David, det internasjonale perspektivet her vi var jo inne på det her I stad med denne framføringen av Dreaming Arne hvordan har hans altså han var jo med å grunnlegge dypøkologien hvordan har det påvirket miljøbevegelse og miljøaktivister ute I været utenfor vårt eget land. Ja, det sant at mange I USA ville tenke at man kan bare høre om Arne Næss I drømmer, som vi har hørt I den limerick, men
Jeg tror at for mange år Arne Næss har hatt masse som hemmelig påvirkning i miljøbevegelse i USA. Som, da jeg var i Norge i 80-årene, det var ikke så mange i USA som gjort mye eller tenkte mye om miljøproblemer. Men på slutt av 80-årene, det var en kanskje unge politiker, Al Gore, som skrev en bok som heter Earth in the Balance. Og i boka han sier at for å gjøre noe med miljøproblemer, vi må forandre verdig på grunnen i sivilisasjonen. We must change the values at the root of our civilization. Men jeg tror at han får ideer direkte fra Arne Næss. Det ikke så mange som tror det, men jeg tror at det det øyeblikket at dyp ekologi begynte å påvirke amerikanske miljøbevegelser. Fredrik? Jeg tror jeg kan følge opp det. Jeg traff Gård her nå rett før jul. Vi var sammen i San Francisco. Og det var akkurat når det var på Wall Street, holdt jeg akkurat utenfor hotellet hvor vi var. Og Al Gores beskrivelse av hva for eksempel fredsbevegelsen betydde på 80-tallet, altså det at det var marsjer gjennom Europa, altså denne folkelige mobiliseringen. Og da ble vi faktisk sittende og nettopp diskutere Arne Næss og liksom den betydningen, altså at vi er alle en del av en bevegelse, vi har forskjellige deler og forskjellige roller, men ingen tvil om at Arne Næss i så måte har påvirket Al Gores syn på betydningen av folkelig engasjement. Og som han sa, det kanskje ikke, hvis dere ser på noen av de individene som sitter utenfor og dømmer de ut fra hvordan de ser ut, så ser de kanskje ganske ufarlig ut, men dette er kanskje den politiske bevegelsen som politikerne i USA er aller mest redd for likevel. Akkurat som faktisk det var det folkelige engasjementet som fikk vekk atomvåpenopprustningen. Med de prinsippene på folkelig engasjement, sivil ulydighet, men ikke vold hele veien. Det vil jeg bare spørre deg en ting til om Arne, for i hans rolle som læremester, var han en læremester som ville ha disipler som, det blir kanskje ledende spørsmål, som følte seg, eller disipler som gikk ut og gjorde sine egne greier, eller i hvert fall si litt om han som læremester. Jeg tror at han var alltid en veldig spesiell type lærer og meister, fordi han har... Det er flere mennesker som er påvirket av Arne enn er disipler av Arne. Det er ingen Arne Næss school of thought. Det er mange som har gjort i forskjellige retninger og finnet din egen kosofi og filosofi og måte å lage i verden. Han har alltid sa at det var det beste måte å bruke filosofi. At du skulle ikke bare tro hva jeg tror og tenke hva jeg tenker som filosof. Alle skulle ha forskjellige ideer. Og padlosofien, hvordan kommer den inn i dette da, Lars? Det er jo nettopp da, i en økosofi Arne hadde jo økosofi T, som var da Tvergasteins økosofien, og padlosofien er min økosofi. Og det er jo ganske spesielt da med at du sitter lavt, så får du et veldig spesielt perspektiv på verden, veldig nedenfra opp, som jo passer Arne godt, sånn jeg oppfatter han i hvert fall. Og så er du, det er et veldig sårbart utgangspunkt. Du må ta hensyn til omgivelsene rundt deg og sånne ting. Du må være ydmyk. Så jeg tror jeg har latt meg veldig inspirere av dypøkologien til å bringe den ut på havet, og jeg tror det at han virker inspirerende på veldig mange. Hell. Ja, nei, jeg håper virkelig at noe av det vi skal ta med oss videre i hans arv, det er jo denne kombinasjonen av respekt og nysgjerrighet. For det, jeg var jo så heldig å møte han og hadde noen møtepunkt med han. Han var relativt gammel på slutten av sitt liv. Men jeg synes denne, å bevare denne konstant nysgjerrigheten og undringen, også samtidig sånn djup respekt for forskjellige tanker, forskjellige konklusjoner, forskjellige veier å velge sitt engasjement på, det tenker jeg at, ja, det håper jeg at jeg skal ha med meg videre i, som en av de tingene jeg vil ha med meg i veien. Ja, han var jo ekstremt opptatt at det ikke var en idé som var gal, og det var i hvert fall ikke galt å fremføre den.
Og jeg har vel kanskje provosert ganske mange opp gjennom tiden, men jeg fikk alltid på en måte støtte I at, ok, du trenger ikke å diskutere om jeg enig, men det viktig at det kommer fram, og at kreativiteten ikke oppstår I denne konforme enigheten, som jeg synes venstresiden I Norge har vært forferdelig opptatt av, og som han tok flere oppgjør med. Så lærte han oss at vi alle på en måte kan finne våre mål, vi kan finne vår fjelltopp og bestige, enten her via paddling, eller jeg har også hatt noen diskusjoner med han fjell versus sjø og sånt, jeg også glad I å være på sjøen. Og så lærte vi vel at vi kunne få oss vårt tverrgastein alle sammen. Men midt oppe, jeg har et sånt bilde av Arne etter vi hadde vært oppe og ankret opp der hvor Kjell skulle bore I Barentshavet. Han har vært opptatt av det I mange år, og så ble vi tatt av politiet. Og ut fra gode Arne Næss-prinsipper så kom politiet ombord, det var mye sjø, vi dro de ombord fordi at ellers hadde de falt på havet. Så gikk det ikke lang tid, så ble de sjøsjuke. Og vi ga de hver sin bøtte og putta de ned på lugaren. Det var fryktelig fristen å snu den båten med 8 politifolk sovende eller gjøre andre ting ombord, og så kjøre inn igjen I sikkerhetszonen til den plattformen. Men jeg tenkte, ok, sånn driver vi ikke med, vi skal oppføre oss ordentlig, ikke tulle. Og det klart at vi fikk Arne som vittne I rettssalen. Vi fikk 25 000 I bot, som ble tiltalt fra, det var mye penger den gangen. Og vi bodde på hotell I Tromsø. Så kom vi ned på frokosten, og så kommer Arne ned I snowjogs. Og på feil fot. Og så sier jeg til Arne, Arne, du har skoene på feil fot. Ja. Ja, men vi skal I retten, skal du ha skoene på feil fot? Ja, han mente at det var en god illustrasjon på at dommeren godt kunne se litt omvendt på denne tingen. Lars, du ville si noe også? Ja, for at jeg synes det jo akkurat det du snakker om, den lekenheten til Arne, det var mitt første møte. Jeg har bare møtt han noen få ganger I forbindelse med foredrag, og det, han kom og hoppende ned I trappa og sette telemarksnedslag, og den lekenheten, og det å tørre å være annerledes, tror det kjempeviktig. Vi lever I et utrolig konformt land, som du sier. Vi trenger den annerledesheten. Og verdiene hans vil... Leva via. Det jo litt sånn brytnings... Det kan jo være et vanskelig ANNS-dilemma, dette med, med... Som ligger I grenselandet mellom altså det vi skal gjøre for klima og det å bevare naturen, ikke sant? Med kraftverk og høgspentmaster eller vindmøller, eller... Nei, vet du hva? Nei. Det der en sånn oppkonstruert dilemma som de kreftene som ikke ønsker å ta hverken miljø- eller klimaspørsmål på alvor, de prøver å skape noen sånne motsetninger og si at det kan være en motsetning mellom miljøhensyn og klimahensyn. Det bare, det der, det tror jeg rett og slett vrøvl. Men han vil ikke ha lagt seg for, foran Hardangermast-utbyggingen. Mener du, Arne? Jo, det godt han ville, men det jo nettopp fordi at han og mange heldigvis ser sammenhengen mellom miljø og klima, og ikke opptatt av å konstruere en tilsynelatende konflikt. For det det faktisk ikke. Perfekt. David, you have played with animals and animal sounds. Ja. What are you looking for there when you interact with the sounds of nature? Ja, fordi, you know, Arne Næss alltid sa at hvis du ville bli filosof, må du finne din egen måte å gjøre det. Og mange år jeg tenkte at verden har så mange problemer, man kan ikke bare spille musikk, da jeg hele verden går ned, og masse miljøproblemer. Men etter noen år, jeg bestemte det en del av jeg må fortsette å gjøre. Jeg må finne en måte å være filosof I musikken, som musikalsk filosofi, og en måte å gjøre det, og to investigate how animals communicate by thinking of what they're doing as music, not as language. So we know birds sing to attract mates, defend their territory, but why are they singing so many different songs when they're all doing the same thing? Sometimes it's complicated.
Sometimes it's simple, and it's because it's music. It has to be performed just the right way. And the function, the meaning, does not explain the music. The music has to be performed right. So I thought the way to communicate with these birds and whales and insects and creatures, to reach out, increase self-realization and feeling a greater part of nature as a musician, you have to welcome in these sounds and play along with them. So I think it's very much an inspiration from Arne Næss that led me to do this. Og nå, før vi skal da ha den berømte pausen som jeg snakker om, så skal du, David, spille et stykke for oss, som spesialkomponert. Tusen takk til Fredrik, til Lars, til Helen. Og så overlater vi scenen til deg, David. Den stykke som kalles jo mindre man føler seg sammenlignet med fjellet. Takk skal du ha, David. Da, kjære venner, det en 20-minutters pause der dere kan da selvsagt kjøpe bøker I lobbyen. Og det vil være da et lysbilde som det har begynt nå. Da. Det vil være en lysbildekavalkade over Arne sitt liv. Og så kan det løfte dere og prate litt med folk og kanskje slå av en Spinoza-samtale med noen. Og så møtes vi igjen her om 20 minutter for å fortsette. God pause!